plassene klar, ferdig, gå. Da ber vi representantene finne plassene sine. Da settes plenum igjen. Fylkesordfører har da den store glede å ønske velkommen til Fylkestinget, administrerende direktør Lars Våland fra Helse Nord, som skal gi oss en orientering. Vær så god. Ja, fylkesordfører, fylkesråd. Jeg skal gi en kort orientering om Helse Nord og ståa i Helse Nord. Og så vet jo at dette er en spørrelysten forsamling, vanligvis. Så jeg kommer til å lemne noe tid på slutten til spørsmål, hvis det er ok. Og Helse Nord, vi er jo nå den eneste organisasjonen som dekker hele Nord-Norge. Det er, synes jeg, veldig trist. Og vi har plassert sykehusene våre, de røde kryssene, over hele geografien. Som dere ser, så er det flere kryss, røde kryss, syd, i den sørlige delen i Helse Nord. Fra Harstad, Narvik og Stokmarknes og Gravdal og ned til Helgeland. Helgeland skal si litt mer om helt på tampen da. Vi er da 6 foretak. En av de store tingene vi gjør nå, det er jo å utrede, ikke bare på Helgeland, men også den oppgaven vi har fått å se om vi skal slå sammen Finnmarkssykehuset og UNN. Altså slik at vi får 1 foretak i Troms og Finnmark pluss Ofoten-region. Den gjorde vi ferdig i går kveld, og den skal sendes, nå skal den opp i styrene, skal den sendes til departementet da, eller til Høie, 1. desember, og så skal den sendes på høring, også til fylkeskommunen selvfølgelig. For å si hva dere vil, men det blir da et kjempesvært foretak. Foretaket i geografisk er større enn Helse Sør-Øst, slik at vi mener at det vil bli tungrodd å administrere, men det er selvfølgelig fullt mulig hvis vi får den oppgaven, så gjør vi jo selvfølgelig det. Og så har vi psykiatri som er veldig godt utbygd. Det var 28 lokalisasjoner, nå er det 20 igjen. Men som dere ser på strekene, så er det fortsatt veldig godt spredt utover hele Helse Nord. Problemet med å være 28, tatt ned 8, så nå er det bare 20, det er jo at du skal ha fagfolk til alle disse lokalisasjonene. Og vi sliter litt med å ha nok fagfolk. Akkurat nå i psykiatri så er vi inne i en generasjonsskifte. Det er veldig mange som går med pensjon, nesten samtidig. Og da har vi ikke nok i utdanning til å fylle opp de stillingene umiddelbart. Slik at akkurat nå er vi litt avkledd når det gjelder psykiatere og spesialpsykologer. Men det igjen, vi utdanner mange og møter. Men det går nok et par-tre år før vi er helt opp og går der vi ønsker det. Men vi har jo nå innført videobasert konsultasjon, og det fungerer veldig godt. Den første bør være fysisk, mens de andre kan være videobasert. I år så vil vi passere kanskje 2000 konsultasjoner som vi gjør på videobasert innenfor psykiatri. Innenfor somatikken gjør vi også det, men i mindre grad. Og så er det dette her at vi har mange små enheter. Vi er jo 480.000 mennesker i Nord-Norge. Og hadde vi bodd i en by, så hadde det vært nok med 1 sykehus. Ahus, Akershus universitetssykehus, har ca. 500.000 som sitt nedslagsområde.
Slik at, men slik noen geografien er i Nord-Norge, så er vi nødt til å ha mange sykehus. Og vi har 12 somatiske sykehus. Vi har jo Svalbard også, hvor vi har ett sykehus. Og det gjør at vi er nødt til å samarbeide mellom både regionen, innad i regionen, og mellom regionene. Og ikke minst mellom sykehusene. Og så er disse overgangene mellom nivåene. Altså hvis du er alvorlig syk, så får du ofte diagnosen stilt på et lokalsykehus, så må du videre sendes fra Helgeland til Nordlandssykehuset, eventuelt videre til UNN. Og det vi har sett opp gjennom årene, det er at disse overgangene, der blir det ofte feil. Fordi at før var vi papirbasert, og da er det slik at det er vanskeligere å overlevere nye beskjeder med papir. I dag så har vi har ett IKT-system i hele Helse Nord, slik at de feilkildene der er borte. Det betyr også nå at epikrise, som før kunne ta både 2, 3 og 4 uker, der er målet at 80% skal være ferdig inn i en dag. Så sendes til primærlegen tilbake. Vi er nesten der i øyeblikket. Fellesløsning og nettverk der det er tjenlig, og i løpet av de neste 2-3 årene så kommer vi til å innføre et helt nytt DIP-system. Det skulle egentlig startet opp her på Helgeland i denne uken. Men vi er ikke helt fornøyd med den hastigheten som presenteres fortsatt. Så vi har valgt å utsette det i et par måneder, at vi får opp hastigheten, eller DIPS får opp hastigheten. Det samme gjelder på kurve og medikamenter. Det å ta feil medisiner, det er også et stort problem i spesialisthelsetjenesten og primærhelsetjenesten. Det er jo slik at pasientene har, når de blir lagt inn hos oss, så veldig mange eldre pasienter har jo medisiner hjemme. Og da er det om at de får de samme medisiner når de kommer på sykehus. Og der er det er en ganske stor feilkilde, slik det har vært, for vi har forskjellige datasystemer. Det vil også endre seg i løpet av 2-3 år. Da vil det også bli helt sømløst. Det er faktisk slik at det dør rundt 1000 mennesker årlig ved feilmedisinering. Og det er mye. I trafikken nå er det vi nå nede i ca. 110 mennesker som dør årlig. Så det er et stort tall. Og så har vi en veldig oversiktlig og greit organisert helsetjeneste. Selv om det virker stor sett utenfra og sånn, så innenfra så er systemene ganske greie, og det fungerer rimelig bra. Slik at det er ikke veldig problematisk å vite hva som skjer rundt omkring i hele landsdelen. Så jeg synes vi har en fin region med hele landsdelen. Så har vi den kurven til høyre, og det som er litt av problemene, det er jo at vi har både penger til drift og investeringer. Mange andre land, i Kanada for eksempel, har de 2 budsjett. De har 1 til drift, 1 til investeringer. Vi har vært og sett på Kanada for å se om det er noe å hente der. Vi mener at det ikke er det. Og de er misunnelige på vårt system, fordi at vi får mye større fleksibilitet. Så er det alltid en diskusjon om hvor mye skal vi bruke på drift, hvor mye skal vi bruke på investeringer. For det er slik at driften kan du bruke nesten umettelig. Altså behovet er stort, og ønskene enda flere. Det vi gjør, det er at vi bruker det vi kaller for overskudd. Det er ikke overskudd, men det er overskudd til avsetninger for å investere. Og det krever at vi ikke bruker alt vi har til drift. Gjør vi det, så kan vi ikke investere. Jeg skal komme tilbake inn helt til slutten og vise hva vi holder på med å investere for øyeblikk. Og det er helt formidabelt hvor mye vi er i stand til å investere med det systemet som vi faktisk har. Så de neste 8 årene, der kommer vi til å bruke ca. 10,5 milliarder kroner. Og vi har brukt nesten like mye på de foregående 8 årene. På IKT så bruker vi kommer nok til å bruke rundt 2 milliarder kroner de neste 4 år. Og medisinteknisk utstyr bruker vi ca. mellom 300 og 400 millioner årlig. Og det er kanskje litt i underkant. Det skjer så mye nå teknologisk, både på robotteknologi og annen teknologi, som vi absolutt bør ta i bruk, særlig så desentralisert som vi må være i nord. Så bør vi være helt fremst i køen når det gjelder robot
robotisering, så kommer også litt tilbake til det. Vi er ganske gode på det, men vi bør bli bedre. Og så er vi det vi ofte glemmer, at nesten der hvor vi har et sykehus, så er vi største arbeidsgiver i den kommunen. Og det betyr at når vi gjør noe med sykehusene våre, enten vi flytter på en funksjon eller vi legger ned en funksjon, så mister den kommunen ganske mange arbeidsplasser. Og det har vi i hvert fall i begynnelsen ikke vært nok oppmerksom på. Det er ikke tvil om at vi er mye mer oppmerksom på det i dag enn vi var de første årene av denne reformen, hvor vi bare tok lite hensyn til samfunnet, men kjørte da det som var best for helse. Vi fortsatt det som er ledestjernen, men det samfunnsansvaret vi har vi også fått beskjed om av vår eier at vi må ta det innover oss. Og det gjør vi. Og vi har som sagt sykehus på 14 plasser, 12 somatiske og 2 psykiatriske, så har vi 20 såkalt DPS, altså distriktspsykiatriske sentre, og så har vi 4, snart 5 distriktsmedisinske sentre. Og alle disse har mange ansatte. Så det å rote eller forandre på strukturen, det har en kostnad, også for samfunnet. Og så har vi en utviklingsplan som går til 2035. Og det er et langt løp, og det er ofte vanskelig å si hva som skjer om 15-16 år. På den andre siden så har vi nå holdt på siden 2002 i 17 år, snart 18 år. Og ser man bak i tid, så er mye av det vi gjorde bestemt i 2002-2004, høster vi i dag frukten av. Slik at disse lange løpene som er i helse, det er helt sentralt. Så det å gjøre kortsiktige beslutninger, eller tro at man kan få kortsiktige gevinster, det skal man være forsiktig med innenfor helse. Det er lange løp her. Når vi bestemmer oss for å bygge sykehus, som vi gjorde i, det var nesten det aller første jeg bestemte da jeg begynte, i 2004 så stod det ferdig stoppende til 2014. Det tar så langt. IKT bestemte oss for å satse knaller på i 2002. Nå begynner vi å høste virkelig frukten av det som er, vi bestemte så langt tilbake i tid. Slik at det å planlegge frem til 2035, det er fullt mulig. Og det får vi også til, tror vi. Men i den prosessen så ser vi jo at det er en del ting i samfunnet utenfor oss som vil påvirke oss ganske kraftig. Og jeg er jo ingen pessimist sånn til vanlig. Tvert imot så tror jeg at det meste går. Men jeg er ikke veldig oppløftet på fremtidsutsikten når det gjelder bemanning og befolkningen i Norge, og særlig i nord. Det skal komme litt tilbake til. Fordi at det slår så tungt inn på oss. Men de viktigste områdene som vi ser fremover, det er samhandling. Og vi hadde jo en veldig aktiv samhandling rundt Bjarne Håkon Hanssen i 2010. Og i noen år fremover, og så har det dabbet litt av, og så tas det kraftig opp igjen nå. Og det er fordi vi ser at det er ikke noen vei utenom. Altså, du kan ikke skille primærhelsetjeneste og spesialisthelsetjeneste i praksis. Vi har gjort det organisatorisk, men i praksis så kan du ikke gjøre det. Vi er helt avhengige av at primærhelsetjenesten fungerer. Og det er derfor vi har bedt om å få 38 nye utdanningsstillinger i spesialisthelsetjenesten. Ikke for å hjelpe oss, men for at de skal ha flere fastleger og kommuneleger i ettertid. Vi har nesten nok utdanningsstilling, ikke helt. Men i kommunen ser vi jo at mangel på fastleger begynner å bli ganske stor, særlig her i nord. Og vi er helt avhengig, som sagt, av at den fungerer godt. Kapasiteten tror jeg ikke det kommer til å bli noe problem å dekke hvis vi får nok folk til å gjøre jobbet. Så dette henger ihop. Så tror vi at teknologien kan hjelpe oss. Vi ser at IKT, når vi nå er fullt opp og går om en 2-3 år, så vil vi ha stor hjelp av den teknologien som vi da har. Og det som skjer fremover er jo, det er nesten bare fantasien setter begrensninger egentlig for teknologi.
Og det er ikke slik at ikke man kan bruke teknologi på mennesker. Tvert imot så er det noe som vi definitivt bør gjøre, også fordi vi får ikke nok hender fremover i fremtiden til å håndtere alle pasientene. Og så tror vi også at mange av dem kan behandles hjemme. Kan ha hjemmebasert behandling, ikke på sykehus. Disse tre ungene her, dette bildet er tatt i 2015. Og slik utviklingen er, og ikke minst den gjennomsnittlige levealderen øker i Norge, den har aldri økt så fort som den gjør nå, så vil ett av disse tre barna bli 100 år. Og gjennomsnittsalderen om i ca. 2100, det vil være tett opp under 100 år, hvis det fortsatt utvikles som nå. Høyst sannsynlig vil den flate noe av. Men det er slik at hvis dere sitter 10 timer i dag på møte, så gjennomsnittsalderen i Norge øker med 2 timer. Så fort øker det nå, altså. 1-5. Nesten 1-5. Så det betyr at disse smårollingene her, de kan se fram til statistisk et veldig langt liv. I Japan nå er det 70 000 mennesker som er over 100 år. Det er hele Tromsøs befolkning nesten. Slik at, og Japan er det folk, det land i verden med flest eldre. Men der kommer vi etter, vi er ikke så langt bak det. Så det her er, og det må man, mange se på det som et problem, det er det selvfølgelig ikke. Det er jo veldig bra, at man, for de lever jo godt da, i mange av de 100 årene. Så mange er redde for hva det vil kunne til å skje med dem, med samfunnet, men det tror ikke jeg man skal være så engstelig for. Denne her er alt for full, men det er ikke den jeg skal se på. Hvis jeg bare ser på det som er nederst, altså den er i ringen der. Så, og dette er en tabell som jeg viste første gang for statsråden og forvaltningen i sentralt for cirka et år siden. Og der ser dere, hvis dere ser på Helse Nord, altså den nest nederste store kolonnen, og ser på endring fra 20 til 66 år per 5 år, så er det ingen endring fra 2017 til 2040. Det er absolutt akkurat det samme antallet. Faktisk går det litt ned de 2 siste årene. Men hvis du ser på kolonnen under, det er på endring over 67 år, så ser du at antall 67-åringer og eldre vil øke med over 50% i samme tid. Og det er dramatiske endringer. Og når man ser på fødselsraten i dag, i fjor så var den på, per kvinne på 1,62. I år er den på 1,57. Det høres ikke så veldig forskjell ut, men antall fødsler i Nord-Norge i går der, hadde statistisk gått ned med 180 stykker på 1 år. Og skal du ha, befolkningen skal stå helt stille, så må du ha 2,14. Vi er veldig langt derfra. Og med at det ikke finnes innvandring nå, omtrent ikke lenger, så er det klart at det befolkningsalder kommer til å gå ned. Og når man ser på SSB sin statistikk for første kvartal i nord, så var nesten samtlige kommuner gikk ned i Nord-Norge befolkning. Det var vel Bodø og Tromsø som gikk litt opp, ikke mye, og alt der var omtrent status quo. Og det er dramatisk. Dette er alt for små tal, men det er ikke så farlig. Det poenget med den tabellen her, det er at her viser vi antall yrkesaktive delt på antall ikke-yrkesaktive. Så ser dere øverst på høyre side i kolonnen der at tallet er mindre enn 1. Og det er i 2035. Det vil si altså at de har flere yrkesinaktive enn yrkesaktive. Og det er klart det ikke er mulig for en kommune å eksisterer med et befolkningsavtal som går så dårlig. Hvis vi tar det videre og ser på det fallet i barnefødsel som vi har nå, så vil det slå inn først om 20 år på yrkesaktive. Da vil det tallet forverres betydelig allerede. Her i Nordland er det 10 av kommunene som ligger på tall som svinger pluss minus 1. Troms er det 8, og i Finnmark er det 2. Kommuner. Finnmark har en yngre befolkning enn resten.
Og den ene av de i Finnmark skal slå seg sammen med Hammerfest. Det er Kvalsund. Så den, og Hammerfest, de kommer godt ut. Dette her er virkelig bekymringsfullt. Og hvordan vi skal, man skal hjelpe disse kommunene som helt klart vil få problemer. Å slå seg sammen med nabokommunen hjelper ikke veldig mye, for det er jo ofte samme like dårlig stilt. Jeg ser jo hvordan vi er organisert. Vi er organisert med et universitetssykehus som hjelper de andre sykehusene. Så vi et stort sykehus i Bodø som hjelper de andre sykehusene i Nordland. Og så har vi lokalsykehus som ikke hadde klart seg alene, men klarer seg fordi at de får hjelp fra de andre sykehusene. Og om kommunene må gjøre noe sånt, de også har en slags storebror eller storesøster som hjelper de mindre rundt omkring med å gjøre service for de mindre, det vet jeg ikke, men jeg tror man er nødt til å se nærmere på hvordan man kan organisere samfunnet i en kort tid. Her snakker vi om 2035, det er 15-16 år frem i tid. Det er ikke lang tid. Og så, deretter kommer fødselstallene inn som er så lave som de er på øyeblikket, og ingenting tyder på at det skal øke igjen. I Finland, jeg synes jo det var dramatiske tall, og vi har faste møter med blant annet finnene, tre ganger i år, og nordsvenskene er tre ganger i år. Og der fortalte de at de har fødselsrater på 1,4. Og Italia, det er så vidt de bikker igjen. Slik at hele Europa, Vesteuropa, har tall som er veldig lave. Det betyr at befolkningsantallet vil gå ned i Vesteuropa, hvis ikke annet skjer da. Men det er ingenting som tyder på at fødselsraten skal gå veldig mye opp igjen. Og så ser vi også at miljøgifter sånn, gjør jo at fertiliteten går ned. Det gjør det jo ikke bedre. For strukturen i samfunnet også, slik at man føder senere. Og da er det vanskelig å bli gravid. Slik at akkurat det er bekymringsfullt. Jeg vil ikke si det er pessimistisk, for jeg tror vi kan finne ordninger teknologisk som gjør at vi kan bøte på en del av det. Men at det blir færre folk, det tror vi bare må se i øynene. Det vil vi bli. Og der får vi veldig mye helsetjenester for eldre. Det er selvfølgelig det blir barn også. Det er ca. 60 000 fødseler i Norge nå. Men de går da ned år om annet nå, hvert eneste år faktisk. Og der for eldre så er det slik at det er 5% av befolkningen som bruker ca. 50% av ressursene innenfor spesialisthelsetjenesten. Og det er skrøpelige eldre, som det heter. Så de kommer inn på sykehusene 5-20 ganger årlig. Og det verste av alt er at de bør egentlig ikke inn på sykehus. De har det best ved å være hjemme. UNN har prøvd siden 2013 et ganske stort prosjekt sammen med Tromsø kommune for å se om det er mulig å og at de får det bedre utenfor sykehus, og det får de. Jeg har gjort opp status nå, og dødeligheten går ned med nesten 50%. Og antall innleggelser er det samme. Og vi prøver å spre det ut nå, sammen med UNN selvfølgelig, som er motoren her, til mindre kommuner for å se om vi klarer å gjøre det samme der. Det er ressurskrevende, men det er ikke tvil om at for samfunnet, så er den ressursen vi putter inn, som er stor for oss, men liten for samfunnet. Så det er noe vi kan gjøre. Og så er dette med forebygging og folkehelse. Og folkehelse er jo ikke vi påtenkt noen rolle. Det er jo kommunen og fylkeskommunen som skal ha forebygging og folkehelse. Men det er klart at det vi gjør, det er at vi betjener jo dere i den forstand at vi skaffer kunnskap. Det er jo en grunn til at man spiser grønt. Vi vet det vitaminer, og vi vet det Q10 og alt dette her, og det er fordi at noen driver forskning, og det gjør vi. Slik at selv om vi ikke driver det man kaller for vanlig forebyggende folkehelse, så er vi tungt inne i det å skaffe kunnskap til det. Det at alle bruker traktekaffe i dag, og ingen bruker kokekaffe nesten, det er jo på grunn av forskere i Tromsø, som fant ut at kaffe som var for lenge i kontakt med kaffegrut, 4 minutter, det er ikke sunt. Da trekker du ut fett av disse bønene som man ikke trenger, helst ikke bør ha. Og det er jo folkehelsen har jo det vært fantastisk. For ned for hjerteinfarkt og blodpropp
i systemet i det hele tatt. Slik at vi er med i forebygging folkehelse, men vi driver ikke med det. Det man tradisjonelt kaller for forebygging folkehelse. I hvert fall i veldig liten grad. Teknologi, vi hadde Europas første ultralydrobot. Den fikk vi, den er kanadisk da. Kanadien har jo enda større avstand enn vi har. Og den pasienten der ser der, hun er gravid, har ultralyd, ligger i Alta. Og det er hun til høyre, hun er avdelingsoverlege på gynekologen i Hammerfest. Og det er hun som styrer roboten. Og det betyr at pasienten slipper å reise til Hammerfest, som er 15 mil unna. Og tar alle kontrollene på fjerndistanse. Og den ultralyd var vi de første som kjøpte. Så den har vi nå installert i Alta. Vi ser også nå på, PCI har jo vært populært, og vi ser jo nå på en robot som kan gjøre PCI, altså ta vekk blodpropper i hjertet på distanse. Vi vet ikke enda om vi kommer til å satse på den eller ikke, men vi vurderer den nå for å se om den du kan sitte i Tromsø altså, så fjerne blodproppen, for eksempel en pasient som ligger i Hammerfest. Det er tanken. Om den er så god at det er mulig å få til, det vet vi ikke enda, men vi holder på å se på det. Og de firma, et amerikansk firma, vil veldig gjerne at det er vi som prøver ut, for vi har en struktur som er god, men med lange avstander. Og får vi det til, så vil vi få det til nesten overalt. Så vi får se hva det blir. Men at dette roboter og teknologi er kommet for å bli, det er helt sikkert. Og det er veldig bra. Psykisk helse og rus. OECD har lager jo hvert fjerde år svære oversikter over hvordan helsetjenesten i de 37 landene som er medlemmer av OECD fungerer. Og når det gjelder øyeblikkelig hjelp, altså akuttmedisin, så fungerer vi i Norge veldig godt. Altså i håndteringen av akutte lidelser, eller trafikkulykker, eller drukning, alt det der fungerer godt. Kroniske sykdommer er vi ikke så gode på. Det første er ikke slik at vi er dårlige i forhold til de andre landene, men vi er ikke blant de beste. Men psykiatri, det er det er slik i Norge fortsatt at de som har kronisk psykiatrisk sykdom, de dør mye tidligere enn resten av oss, cirka 20 år før, og det er veldig mye. Og der skiller vi i Norge oss ut. Vi vet ikke helt hvorfor. Så innenfor psykisk helse, at vår eier, altså Høie, satser på psykiatri, vil at vi skal satse enda tyngre på psykiatri, det er helt forståelig, for vi er veldig gode på øyeblikkelig hjelp, dessverre ikke så gode på psykiatri. Og vi prøver å gjøre noe med det, men som jeg sa akkurat nå, vi er inne i en generasjonsskifte, så nå mangler vi psykiater og spesialpsykologer. Og så vær noen fastlegeordninger som dere ser, men vi har problemer. Vi har nettopp laget en stor rapport om fastlegene i Nord-Norge. Og gjennomsnittlig tid de gjør jobb, det er litt over 3 år. Og da er det veldig mange som enten drar sørover eller går til spesialisthelsetjenesten. Det vil si at vi har en veldig høy turnover av fastleger. Sørpå så er de dobbelt så lang tid i stillingen enn de er her i nord. Også er det nyutdannede sykepleiere vil ikke jobbe i kommunene. Og det er fortsatt slik. Slik var det for noen år siden, så trodde jeg det var i bedring. Men dette her var laget i 2018. Da er det slik at sykepleier vil helst ha jobbe i spesialisthelsetjenesten. Og fastlegen må større grad for henvisning og retur. Dette var en fagdirektør i Helse Vest, et av foretakene i Helse Vest, som sa for et par år siden. Det er jo, vi skal jo samarbeide. Og det er kanskje ikke den beste måten å samarbeide på ved å snu henvisningene, men og akkurat som vi var dårlige på epikriser, ikke sant? Fastlegene fikk jo pasienten på kontroll før de fikk epikrisen. Det er jo et håpløst til, men i dag så skal de aller fleste fått dem når pasienten kommer til fastlegene. Men det er klart vi må samarbeide mer enn det disse klippene her i hvert fall gir inntrykk av. Samiske helsetjenester, jeg vet ikke hvor mange av dere som har vært i Karasjok på Sametinget. Hvis dere ikke har vært der, så kommer det noen gang til Karasjok så går og ser bygget. Det er noe av det fineste bygget man kan være, både utvendig og innvendig.
dette innvendig. Dette bildet tatt av vi undertegnet samarbeidsavtale mellom oss og Sametinget, den første vi har i fjor. Det er høvelig. Altså, vi har Samisk Nasjonalt Kompetansesenter innenfor psykiatri, SANKS, som også behandler samer. Vi har sagt til dem, uansett hvor de er, bor hen, så kan de komme hit. Men vi må ha en avtale med Sverige og Finland, og for så vidt også mot Russland hvis de hadde hatt russiske samer. Det har de, men det er ikke så lett å komme over grensen. Men i Finland har vi samarbeidsavtale med langt ned til, helt ned til, nesten ned til Oulu. Og det er langt ned, der er vi altså i Bottenviken. Og i Sverige så er det Norrland, så har vi, Västerbotten har vi ikke enda. Men vi har med Härjedal og Jämtland, og det siste vi har fått nå helt ned til Dalarna, da er vi nesten ned i Stockholm. Men vi kan ikke dra inn dit og behandle, for vi er jo ikke autorisert, så pasienten må komme til oss. Så derfor har vi opprettet et kontor i Røros med to ansatte der. Det er litt sært, for det er egentlig Helse Midt sitt område, men dette er gjort i samråd med Helse Midt, så har vi to i Snåsa, som får behandle samene på norsk og svensk side. Da. Og det fungerer utrolig godt med avtaler, og det er helt sømløst. Bare kommer og betaler og dreier seg hjem igjen. Jeg skal avslutte med hva vi bygger. Og vi sier vi bygger for fremtiden, og det er slik at når vi planlegger sykehus, både hvor de skal være og størrelsen på sykehus og hva de skal inneholde, så er jo det bygget skal stå i hvert fall i 40-50 år. Slik at det vi ser på da, det er jo hva mener vi er beste medisin. Altså, hvor tror vi at vi får de beste helsetjenestene ved å både plassere sykehuset og hvor stort det skal være i de neste 50 år. Så vi ser jo ikke frem til 1 år, eller 2 år, eller 4 år, eller 10 år. Her må vi tenke langsiktig, som jeg sa i sted. Og det bygget som står her, det er Bodø sykehus. Men det blir jo bygd i det steinbygget der, midt på bildet, i 1928. Og det står fortsatt. Og hvis dere ikke har vært på Nordland sykehus, så bør dere, er dere i Bodø, så ta og besøk det, og bare gå inn i hovedingangen, så går det til venstre. Og det dere ser der i hele korridoren der, det er ytterveggen på det bygget som dere ser midt på der, det lange bygget der. Og det er vel en av de fineste inngangene jeg har sett på sykehus, og jeg har sett mange på sykehus. Det er utrolig flott gjort. Arkitekten som har gjort det, det har virkelig vært god, altså. Og det gir jo veldig god stemning til når du kommer inn på sykehus, og det er jo ikke uvesentlig. Men vi bygger over absolutt hele Nord-Norge. Og Finnmarkssykehuset så stod Kirkenes ferdig i 2018. Da innvidet vi det i, det er nok sånn jaktig et år siden, oktober i fjor. Og det kom på 1,6, men vi kranglet med entreprenøren om den siste 100 millionen der. Det skulle komme på 1,5. Alt det skal vi innvide nå i desember. Det er jo ikke et sykehus, men det er et distriktsmedisinsenter, og det er så nært et sykehus du kan komme uten å kalle det for det. Og så har vi Karasjok og Samisk Helsepark, som står ferdig i 2019, her står det der, men vi innvier det i januar 2020. Og da har de altså både psykiatri og somatikk i Karasjok. Og Hammerfest holder vi på å planlegge i detalj. Vi har funnet tomt, vi har begynt å grave i tomten, og vi skal her opp i november nå for å akseptere størrelsen på sykehuset, og så setter vi i gang å bygge. Det skal være ferdig i 2024. Kanskje 2023, vi får se. Det bygger mye nå, vi kan ikke bygge det for raskt, da blir det for stor belastning i øyeblikket. Men 2024 skal det i hvert fall være ferdig. Og det er et stort sykehus, det er det tredje største sykehuset vi har i Helse Nord. Det har et nedslagsområde på noen og 40 000 kroner. Men det er ikke et stort akuttsykehus for det, det er et akuttsykehus. Store, der skal du ha 60 000 til 80 000 i nedslagsområdet. Og så er det på UNN. Der stod ned til høyre stod pasienthotellet, og det var ferdig i 2015, og det er det største i Nord-Europa. Det er et kjempesvært og flott hotell. Det har 254 rom der totalt. Og der kan man jo ta inn hvis man skal til Tromsø for så vidt. I hvert fall skal du være pasient og skal på poliklinikk eller noen lettere saker. Da.
A-fløyen, det er en ren teknologisk bygning. Og A-fløyen, det er, hvis det er vært der oppe når du går inn hovedinngangen, så er det den som ligger til venstre når du går inn hovedinngangen. Og det er helt flunket nytt. På åpnet stod ferdig 2018. Hatt litt innkjøringsproblemer, men er oppe og går fullt nå. Det grønne bygget der, det er PET-senteret. Altså dette nye kreftsenteret som Trond Moen blant annet har kjøpt et god del utstyr til. Og det stod også ferdig samtidig med A-fløyen, så det innbygde vi samtidig. Og de gikk på budsjett stort sett begge to. Og så er det Narvik sykehus. Og alle som har vært, i hvert fall på Narvik eller i Ofoten-området, hvis de kjører mot den nye broen, så er det en rundkjøring rett før. Og der er det et høl i fjellet. Og den er det vi som har laget opp, og en tunnel opp til sykehuset, der det nye sykehuset skal ligge. Og når vi er ferdige med å bygge den tunnelen og sånn, så overtar kommunen den for å vedlikeholde den. Det er en veldig god løsning for både for oss og for kommunen, tror jeg. Og det skal stå ferdig da i 2023 og 2024 sannsynligvis, en gang der. Det kommer nok, det blir et større sykehus enn vi hadde tenkt. Der flytter vi inn både psykiatri og rus i sykehuset. Det betyr at du får somatikk, psykiatri og rus i samme bygg. Og det er, så vidt jeg vet, det eneste sykehus i Norge som har alle de tre hovedgrenene som vi skal dekke. Da. Og skal Universitetet i Tromsø inn. Og det blir veldig spennende å samarbeide med Universitetet i Tromsø. Det gjør vi også i Hammerfest. Der skal det inn med 3000 kvadratmeter. Nordlandssykehuset, der ser det gamle sykehuset opp til venstre, denne steinbygningen. På andre siden så er det da korridoren som går, og det står ferdig i 2020. Og det kommer på en 4-4,5 milliarder, litt avhengig av hva du regner inn i nysykehuset. Og Vesterålen stod ferdig i 2014, var det første sykehuset vi var ferdig, for det var det dårligste sykehuset ifølge en stortingsmelding fra 2000, var det det sykehuset med dårlig standard i Norge. Og vi stod ferdig i 2014. Der var jo Erna Solberg og innvite sykehuset. Og der kunne hun opplyse at, og gratulerte Helse Nord med at vi nå har de to nyeste sykehusene, lokalsykehusene i Norge. Det som var ulempen var jo at det andre var Harstad sykehus. Det stod ferdig i 1977. Det sier litt om at det var ikke bygget lokalsykehus fra 1977 til 2014. Nye lokalsykehus. Og nå bygger vi over en lav sko i hele regionen. Helgelandssykehuset, grunnen til at vi kan bygge så mye, det er at Helgelandssykehuset har ikke fått noen ting. Og det har de vært veldig bevisst på, det har vært helt greit for dem. Og det har vært slik at alle får, men ikke samtidig. Og nå er det da Helgelandssykehuset sin tur. Og det er det vi holder på å utrede. Og vi skal ned i morgen da, til Mosjøen, og da er alle ordføreren og rådmennene er invitert inn til å svare på noen spørsmål som Høie, som også kommer opp, skal ha bedt dem om å svare på. Og så er gangen der at Helgelandssykehuset skal si sin mening i styremøtet til slutten av november, og så skal vi si hva vi mener om dette i 18. desember, og så blir det da Høie som tar den endelige avgjørelsen hvor sykehuset skal ligge, eventuelt sykehusene, litt avhengig av hva man finner. Men dette her går sin gang, og vi regner med at den tidsplanen skal holde, slik at vi får en avgjørelse fra vår side før jul, og så får Høie ta den tiden han trenger i ettertid. Og per nå så er det, vi har indelingen i store akuttsykehus, der skal de ha akutt kirurgi, akutt indre medisin, og så har de et nedslagsområde på 60 til 80.000. Det betyr at vi har ikke det på Helgeland per nå. Og du må, skal vi få det til, så er det et sykehusmodell som gjelder. Så må du velge, det er opp mot, får du da like god tilgjengelighet for pasientene som en to sykehusmodell. Det er kun det som er spørsmålet. Og så er det selvfølgelig, hvor skal sykehusene ligge? Og det blir sikkert mye diskusjon rundt uansett utfall. Det er vel litt, ikke veldig spesielt tips, tror jeg. Jeg takker for oppmerksomheten. Jeg ser jeg har 18 minutter igjen til spørsmål, for jeg vet jo som sagt at dere er en spørrende forsamling, så hvis det er greit, så kan jeg stille spørsmål, så skal jeg svare så godt jeg kan.
Fylkesordfører ønsker å si foreløpig mange takk til direktøren, og det er da mulig å tenke seg på lista for representanter for å stille spørsmål. Første taler, første spørsmålstiller er da representanten Siv Dagny Åsvik fra Arbeiderpartiet. Deretter er det han, Kim, representanten Kim Schei fra Senterpartiet. Rødt. Du står der du står. Ja. Vær så god. Fylkesordfører, først av alt så har jeg lyst til å takke Våland for sin innsats over mange år for Nord-Norge, når jeg nå vet at det kanskje er en pensjonisttilværelse som står for dør. Og så vil jeg si at jeg deler Våland sitt synspunkt når det gjelder betydningen av å få sømløse overgang mellom kommunehelsetjenesten og spesialisthelsetjenesten, fordi at det er alvorlig at det er så dårlig overføring av elektronisk informasjon i dag. Det er vi nødt til å gjøre noe med, og det er et samlet ansvar vi har. Både kommuner, fylkeskommuner og Helse Nord for å stå på for å få til noe, og gjort noe med. Men så har jeg to spørsmål til Våland, som påpeker helt rett at Helse Nord er Nord-Norges største arbeidsgiver. Det ene spørsmålet jeg har er, hvilke strategier har Helse Nord for å skaffe flere lærlingeplasser? Hvordan jobber Helse Nord med denne problematikken? Det andre er, og jeg regner med at jeg slipper å begrunne hvorfor, fylkesordfører. Det andre spørsmålet er heltidskultur. Hvordan jobber Helse Nord for å jobbe med mer heltidskultur, som jo er en fordel både for ansatte, for pasienter og også for arbeidsgiver, dersom man får flere til å gå i heltidsstillinger enn i dag. Takk. Skal vi svare underveis? Ja. Når det gjelder, for å ta det siste først, heltidskultur, så har vi jobbet ganske intenst med det de siste 10 år. Og vi er nå oppe i, hvis jeg husker helt rett, så tror det 77% som har heltidsstillinger i Helse Nord. Samtidig så har vi vært en såkalt veldig snill arbeidsgiver, hvor vi gir, hvis folk ønsker deltid, så får de det. Problemet med det er jo at hvis du får en som skal ha 8% stilling, så er det 20% igjen. Og den skal også besettes. Og da får du deltidsstillinger. Og det har vært et problem for oss, men per nå så, og det er litt varierende mellom de forskjellige foretakene våre, hvor vi i Finnmark har de veldig høy andel heltidskultur, altså veldig mange heltids, mens det er færre i lenger sør. Men vi jobber med det kontinuerlig, vi har steget opp fra de siste par årene fra en 3-74 til 77. Men det er et problem at det er veldig mange i helsevesenet som vil ha deltid. Og da får du alltid en til som også skal ha deltid. Da er det en som får den deltiden de vil ha, så det er en som får en deltid de kanskje ikke ønsker. Og det er et problem. Når det gjelder flere lærlinger, så er det jo helt rett, vi har kjørt prosjekter på det, hvordan kan vi klare å få til flere lærlinger i Nordlandssykehuset. Og det har vært vellykket i den forstand at vi nå tar inn flere lærlinger enn vi har gjort noen gang. Det er også slik at vi ønsker flere fagarbeidere, og vi har satt et mål nå at vi skal opp i, det ligger på ca. 3%. Vi skal opp til 5% av arbeidsstokken som skal opp som helsefagarbeider. Og så har vi veldig mye andre yrkeskategorier inne hos oss. Og vi tar jo imot lærlinger, og særlig innenfor ambulanse, der tar vi mange. Men innenfor andre yrkeskategorier så burde vi tatt noe flere. Men vi jobber med det, og vi er i bedring, som det heter. Men det er ikke nok. Takk. Da er neste spørsmål stille representanten Kim Schei fra Senterpartiet. Deretter skjer det representanten Synne Høyforstedt Bjørbæk ifra Rødt, som bes gjør seg klar. Vær så god. Fylkesordfører, vi hører jo direktøren her si at vi blir færre folk, så vi bør jo kanskje kjenne vår besøkelsestid og hjem og produsere mer folk. Men han sier også noe om midlertidig mangel på fagfolk innenfor psykiatrien. Hvordan ser langtidsutsiktene ut for å rekruttere fagfolk utover den presentasjonen som vi får her, hvor at det er mange som går av med pensjon? Hvordan vil det se ut videre fremover om kanskje 20-30 år?
Og kan direktøren si noe om hvordan han ser på rekrutteringen innenfor sykepleiere? Og vil direktøren si noe om en endring i utdanningstilbudet her på Helgeland? Kan det ha noe betydning for rekrutteringen som Helse Nord kan se? Ja. Innenfor psykiatri så tror jeg nok at langtidsperspektivet er bra. Altså vi har hatt mangel på særlig innenfor barne- og ungdomspsykiatri historisk. I 2004 tror vi hadde 8, nå har vi ca. 40. Vi har hatt egen rekrutteringsprosjekt. Det har vi også hatt i voksenpsykiatri. Men der har vi ikke hatt sånn suksess, for der er det veldig mange som er utdannet, og så drar de enten tilbake igjen til ammemedisin, eller så drar de en annen plass enn Helse Nord. Noen blir for all del. Jeg tror, som jeg sa, jeg tror nok vi kommer til å slite de nærmeste par-tre årene. Vi prøver jo å bøte på det ved å leie inn faste vikarer. Det betyr at, og vi ser jo det, det er dyrt. Og det koster oss i år, jeg tror vi sprekker på det, akkurat den delen av budsjettet med 120 millioner, bare på innleie. Så det er et problem, det ønsker vi jo slett ikke. Rekruttering av sykepleiere, så er vi jo, vi mangler jo både spesialsykepleiere og sykepleiere. Og det er slik at det lykken her er jo at til ca. 5000 studieplasser var det 16000 søkere på sykepleierskolen. Slik at søkermassen er god, men det er for få plasser. Og det har vi tatt opp med vår eier, som da innkalt til fellesmøte med kunnskapsdepartementet, som er de som står for antall studieplasser. Og vi har sagt at det kommer ikke til å gå bra hvis ikke vi øker antall sykepleiere. Og det, så kan vi si at av spesialsykepleiere som vi også mangler, hvis vi utdanner veldig mange der, så mangler vi enda flere av sykepleierne, for det er de som er spesialsykepleiere. Så det der, akkurat hvor vi skal starte, er et litt vanskelig punkt. Vi gjør begge deler. Så vi spiser oss litt i hal selv ved å utdanne av sykepleiere som vi egentlig trenger som sykepleiere til å bli spesialsykepleiere, men vi er nødt til å gjøre begge deler. Jeg er ikke så veldig, og jeg synes det går for sakte å øke opptaket av antall sykepleiere. Det blir bedre nå, for nå er det en utredning som ser på studiet og antall studenter, så vi håper jo at det de i hvert fall tar høyde for, det er at de øker antall opptak av antall sykepleiere, for de finnes, som sagt, og det er det bra med seg situasjonen. De finnes. Utdannet på Helgeland, det har jo Helgeland sikkert sagt noe om, de synes det er synd at utdanningen på Nesna blir lagt ned, fordi at vi trenger jo sykepleiere her på Helgeland. Og vi vet fra, særlig Finnmark, hvor vi har hatt en veldig desentralisert sykepleieutdanning, altså hvor de tar den hjemme. Den har vært stor suksess. Og da blir de gjerne hjemme. Og da hjemme i kommunen. Det er jo ikke bare vi som trenger sykepleier, det trengs jo til de grader i kommunen. Og slik at det å ha en utdanning nær der folk bor, på det planet, det er lurt. Takk. Da er neste spørsmål stiller representanten Synne Høyforstedt Bjørbæk fra Rødt. Dersom det er andre representanter, så ber vi dem vise stemmeskiltene nå. Vær så god. Ja, fylkesordfører. Jeg vil takke for en god og informativ orientering av direktøren. Og så har jeg et spørsmål som går på dette med pasientomsorg. Vi bor jo i en region som er langstrakt med kjempestore avstander. Og det innebærer ganske lange pasientreiser. Det er sånn at hvis man skal få med seg ledsager på en sånn reise, så må man faktisk betale det selv. Ikke bare reisen, men også oppholdet ved sykehuset. Og det betyr at en del av innbyggerne våre, folk med dårlig råd, de må regne med at skal de gjennom en ganske alvorlig livstruende operasjon, så må de regne med at skal du ha med deg en nær pårørende, så kan utgiftene komme opp i 10 000, kanskje mer. Dette gjelder uavhengig av livssituasjonen, om man har små unger, om man ammer, uansett hvor alvorlig operasjonen er.
Og det innebærer jo egentlig at det blir ganske stor forskjell på de som har god råd og de som har dårlig råd når det gjelder pasientomsorg. Har Helse Nord noen tanker om dette, og går dette an å løse på en bedre måte som sikrer at det er likeverdighet i den omsorgen som folk får? For det er ikke noe tvil om at pårørende har stor betydning når det gjelder denne typen omfattende kirurgiske inngrep. Ja, vi er jo klar over at på når det gjelder pasientreiser og å reise både på billigste måte og på med ikke pårørende i nærheten som skal, altså hvis ikke det er strengt behov for det, så får de ikke dekket de kostnadene ordentlig. Pasientene får, men ikke pårørende. Men litt historikk da, altså dette var ikke noe vi drev med frem til 2004. Da fikk vi først 25% skulle vi ta over, så var det 50, og så ble det 100% da år. Bakgrunnen for det var at kostnadene fra NAV steg med ca. 10% årlig i den type vekst, og det ville de ha kupert. Og det har vi gjort. Og så kan man si veldig mye om det, og det gjør det jo. Fordi at kostnadene er kupert, og vi sparer samfunnet i dag for ca. 1 milliard i året bare i Helse Nord. Som ikke vi får, men som går til andre formål. Og så ser jo vi også at det har vært noen ting som vi gjerne skulle sett, ikke ugjort, men gjort på en annen måte. De som driver med helse, altså pasientreiser, de gjør en god jobb. Altså de gjør bare det vi forteller dem skal gjøre. Og de gjør en god jobb, og vi får faktisk forbausende få klager på pasientreiser. Så svært, for det er enormt omfang av dette. Så er vi klar over at dette med pårørende, det synes vi også er trasig. Og hvorvidt vi kan få det dekket opp av staten, så er det bare på helt spesielle vilkår. Og da er det slik at da må pasientene per nå dekke de kostnadene selv. Det synes vi er helt enige med deg i at i mange lidelser så bør de være med. Og for dem selv så bør de også være med. Med de avstandene vi har, så koster det ganske mye. Så jeg er enig med deg i spørsmålstillet. Svaret er dårlig, men det er det vi har for øyeblikket. Det betyr at vi er fornøyde med det. Altså. Og vi jobber for å se om vi kan gjøre noe for de pårørende. Som enten med pasientopphold, eller altså, hotellopphold, eller et eller annet sånt hos oss. Og da må vi subsidiere det. Det er så langt er vi ikke kommet enda, men vi har tenkt den tanken, altså, om vi skulle gjøre det. For vi ser at det er veldig urettferdig. Jeg er helt enig med deg at de som har god økonomi, de kan trygt gjøre det. Mens andre kan ikke det. Altså. Det blir for dyrt. Så jeg har ikke noe bedre svar enn det, dessverre. Takk for svaret. Kan du si noe om vet du om det er forskjell på, la oss si, Helse Vest og Helse Nord når det gjelder dekking av ledsagerreiser? Nei, jeg kan si noe om det, mener jeg. Det er ikke forskjell. Vi må gå videre til neste spørsmålstiller. Neste spørsmålstiller er representanten Svein Møllersen fra Senterpartiet. Vær så god. Fylkesordfører, spørsmålet mitt relaterer seg til psykiatri, akuttpsykiatri og de distriktspsykiatriske sentrene som vi har, flotte sentra. Men det viser seg som at i liten grad greide de å håndtere akutte psykiatriske situasjoner som ofte er av veldig forbigående art. Slik at samfunnet får store transportutgifter med å transportere pasienten til Bodø, for så å returnere dem neste dag med tog eller fly. For at den akutte situasjonen går over. Så med konkrete spørsmål er, jobbes det for at disse sentrene i større grad kan ha en akutt seng og personell til å kunne håndtere disse akutte situasjonene? Ja, dette er et problem, men det har vært et problem både i Finnmarkssykehuset og på Helgelandssykehuset. Det er slik at Finnmarkssykehuset har startet med akuttpsykiatri. Det er kontinuerlig. Det skal de også gjøre her. De skulle vært i gang nå i høst. Jeg tror ikke de er i gang enda på det, men de skal opp også de å ha et akutt tilbud. Ikke med tvang. Med tvang så må de til Bodø eller til UNN. Men akuttpsykiatri uten tvang, altså frivillig innleggelse, det burde vært fullt mulig å få til også her på Helgeland. Men det kommer. Grunnlaget for min spørsmål er de enorme kostnadene, samfunnsmessige kostnadene som ligger. Ja,
Ja da, det er også noe, men det er også en fordel å bli behandlet nært der man bor. Så kostnaden er store, det er klart det. Altså, ofte må politiet ta håndene hvis det er i effekt eller noe slikt. Og da blir det jo enda mer kostbart, for da må du ha følge også. Og så tar det tid. Så vi er klar over det, at det er ikke noen god situasjon, men det kommer et tilbud også her på Helgeland. Takk skal du ha. Da ønsker fylkesordfører, og takk for spørsmål og svar. Det ser ikke ut at det flere skal tegne seg. Vi ber direktøren forholde seg i ro et par sekunder. På vegne av hele fylkestinget så har jeg som fylkesordfører gleden av å takke for dagens orientering og for alle de gangene du har vært her og orientert fylkestinget, setter vi stor pris på. Sies det at du skal kanskje ta det litt mer med ro og gå inn i pensjonisttilværelsen, hvor rolig det blir, det gjenstår å se. Men på vegne av fylkestinget så ønsker jeg som sagt å si tusen takk for at du har stillet opp her når vi har bedt om det. Du er her og takk skal du ha. Det å komme hit har alltid vært veldig hyggelig. Og jeg gleder meg til å komme til fylkestinget i Nordland. Det har alltid vært trivelig og alltid gode spørsmål. Svaren har ikke alltid vært like god, men det får noe så å være. Når det gjelder pensjonisttilværelsen, så er fordelen med å være pensjonist at det bestemmer selv hva jeg skal gjøre. Da er det slik at klokka er snart 14, og representantene skal gå i sine gruppemøter for gjennomgang av uttalelser. Ordfører minner om fristen klokka 14.45 for signering av uttalelser, og plenum settes også igjen klokka 14.45. Med det så heves plenum.